Da har vi da installert nye aggregat her ombord i YWAM PNG. Og vi håper det vil tilfredsstille dere behov for den kraften dere trenger for å utføre operasjonene her i Papua Ny-Guinea. Thank you to everyone who helped make the new generators possible on the YWAM PNG medical ship.